Krisetider kan påvirke oss alle. Det kan være vanskelig, men som oftest så er det under disse tøffe tidene vi blir brakt mer sammen. Men hva om denne krisen gjør sånn at vi ikke har lov å være mer sammen? Der kommer den digitale verdenen inn. Vi kan i dag videochatte med noen fra den andre siden av kloden, med så å si ingen forsinkelse. Vi skaper mange digitale samfunn og verdener, hvor vi kan leve sånn som vi vil. Men i dag skal vi ta en titt på en av disse verdenene, så vi kan ikke komme på et mer perfekt tidspunkt. Animal Crossing. Så, hva er Animal Crossing? Jo, Animal Crossing er en spillserie som utviklet av Nintendo og er basert rundt på å bygge et samfunn. Det starter med et par dyrvenner og en tom øy hvor du sakte bygger opp en stor by og får flere dyr til å komme opp med deg. For å få gjort dette så må du hjelpe innbyggerne dine med hva en tjeneste de trenger, samle materialer til å bygge opp butikker og hus, og generelt skape et bra miljø for alle sammen. Spillet følger klokken vår, som betyr at hvis du spiller klokka 12 om dagen, så er det 12 i spillet. Samme gjelder hvis du spiller mye senere. Alt dette fører til at man spiller litt grann hver dag, og går gjennom noen plikter til å sakte bygge opp øya di over tid. Nintendo har holdt på med denne serien lenge. Helt siden den ble skapt, så har det kommet en nytt innlegg på hver av deres plattformer gjennom tidene, med relativt god suksess. Vel, alle bortsett fra en. Så nå som Nintendo er på sin høyeste suksess på lenge, og det ikke har vært et nytt spill på en god stund, så er folk mer sulten for den noen gang. Så når Animal Crossing New Horizons kom ut 20. mars 2020, så slo det rekorder. Men var det alt? 20. mars? Det var da pandemien hadde virkelig begynt å ta av. Alle satt fast hjemme i karantene, og ble fort lei av de 4 veggene rundt seg. Det å kunne flytte vekk og starte et nytt digitalt liv på en øde øy som spillet hadde reklamert, var vel veldig fristende for mange. Og ja, det virket sånn. For bare på et par måneder så hadde spillet slått nesten alle sagene til de største spillene på plattformen, som allerede vært ute i flere år. Man flykter sitt eksisterende samfunn for å lage sin egen. Man bor i en digital verden med disse dyra som kan virke ganske menneskelig. De husker ting om deg, sånn som din bursdag, og de har sin egen personlighet og bursdager selv, som gjør at du har lyst til å huske ting om dem også. Men det kan gå et steg lengre. Du kan invitere andre spillere til deg og besøke deres. En funksjon som var lagd bare for å ha det litt gøy med vennene dine, har blitt dyttet til noe mye mer. Det har blitt brukt til å skape et slags samfunn som prøver å etterligne virkeligheten. Siden skoler er stengt og folk må ha hjemmeundervisning, så er det en lærer som har lagt et klasserom på øya si og har invitert elever til å komme over i spillet. Selv om du ikke kan fysisk ta en prøve eller noe sånt til spillet, så skaper det en samfunnsfølelsen på et annet interaktivt nivå som en videosamtale ikke helt klarer. Det er til og med lagd en form av et talkshow som kjendiser som T-Pain og politikere som Alexandria Cortez har vært gjest på. Så selv om spillet kanskje egentlig var laget for å være mer av en flukt fra virkeligheten, så har det heller blitt brukt på en måte å bringe folk enda nærmere, holde arrangementer i en digital, men interaktiv verden, så vi kan fortsatt være sammen. Nå fikk jeg lyst til å prøve noe. Jeg vil bringe folk sammen og ha det gøy, så jeg har kommet på en lek. Jeg skal holde en konkurranse på min øy i Animal Crossing. Det denne konkurransen skal gå ut på, er at jeg skal begrave mange skatter rundt øya, og dere som er med skal få tid på dere til å gå rundt og jakte på dem. De som får mest for tiden ute, vinner og får med seg noe kult. Men jeg har begravd andre ting som ikke gir deg noe, og er der bare for å sløse tiden din. Så om du har lyst til å få muligheten til å bli med på denne konkurransen, fyll et skjema på denne linken. Vi har bare plass til 8 stykk, så det er en god sjanse du ikke kommer inn.
Men slapp av, jeg kommer til å direktesende arrangementet også på min Twitch-kanal hvis du ikke vil gå glipp av det. Tusen takk for at du så på, og snart du flyktet inn i den digitale verden under denne kriseperioden. Vil gjerne høre fra dere i kommentarene. Ellers så snakkes vi.